til denne? Selvfølgelig vil jeg det, Jan. Hva med denne ringen her, da? Oh, Rashid, the visa lagge. Oh, very good, Yar. Eh, shadi jiri na. O es narvedi tarikhit be misar shadi uni jiri. Han har fått visum, Jan. Jeg eksisterer ikke lenger. Er ikke noe galt her? Nei, jeg kommer fra Universitetet i Oslo. Pakistanere, de mer gærne til våpen. Altså, han risikerer å få hele familien på nakken. Hva gjør du for noe her? Du hjelper meg. Jeg hjelper deg. En muslim jente kan ikke gifte seg med en ikke-muslim. Imam Sam, jeg går av islam. Det er bare malumat enn ikke andre. Hei. Snakker han engelsk? Snakker norsk bedre. Jeg fikk bare en toger i engelsk. Vår sønn Jan ønsker å gifte seg med deres datter. Jeg er også innvandrere. Sverige. Sverige. Godt det da, putter. Jeg er svin! Har du kjent? Josef, du må gjøre meg en tjeneste.